Da tror jeg vi er ganske klare til å starte. Kjære alle sammen, velkommen hit til denne pressekonferansen. Det er en stor glede å kunne legge fram Arbeiderpartiets plan for et kvalitetsløft i sykehusene sammen med helseminister Jonas Gahr Støre. Det er en plan som handler om hvordan vi ønsker å behandle flere pasienter og gi enda større kvalitet på den behandlingen de får. At alle skal ha et tilbud om gode helsetjenester, det er grunnleggende for Arbeiderpartiet. Mennesker skal ha tilgang til det uavhengig av inntekt, bosted. Og vi vet at det kommer til å kreve mye av oss som samfunn i årene som kommer. For Arbeiderpartiet så er helse en helhet. Og vi har lagt fram flere planer, dokumenter på vegne av regjeringen og partiet de siste, som får fram den helheten, ikke minst når det gjelder folkehelse, forebygging, fysisk aktivitet, ernæring. Og det aller viktigste vi gjør er å skape et samfunn som bidrar til en god folkehelse og reduserer antallet som får behov for sykehusbehandling. Men uansett hvor godt vi lykkes med forebygging, uansett hvor godt vi lykkes med folkehelsesatsing, så vil det være økende behov for sykehustjenester. Og det vi i dag skal gjøre er å legge fram et program om sykehus og sykehustjenester, og så har vi i andre sammenhenger lagt fram politikk på de andre områdene, folkehelse, forebygging. Grunnen til at vi, altså det er mye usikkerhet om fremtiden, men det er en ting som er veldig sikkert, og det er at det vil bli økende behov for sykehustjenester. Og det skyldes tre tunge samfunnstrender. Det ene er at vi blir flere eldre, de lever lenger, og de vil ha behov for mer sykehustjenester. Det andre som er den tunge driveren er en fantastisk teknologisk utvikling, medisinsk utvikling, som gjør at vi kan behandle helt andre lidelser, langt flere lidelser enn vi kunne behandle før. Dels så kan vi gi bedre behandling knyttet til ting vi alltid har kunnet, eller i hvert fall kunnet lenge, sånn som for eksempel bedre kreftbehandling, flere kan få behandling. Men dels er det også snakk om helt nye ting. Jeg har ofte brukt hjerteflimmer som et eksempel, nå har jeg en enda nærmere eksempel, og det er forkalkning av netthinnen. Er en sykdom som rammer mange eldre. Og da jeg hadde min lille øyeoperasjon, så forklarte han legen meg at det var i 2005, så var det ingen effektiv behandling for det. Nå er det en stor behandling, mange får det, og er et eksempel på en ny teknologi. Og det er et av mange som gjør at vi kommer til å drive og behandle langt mer enn det vi gjorde før. Og det tredje er selvfølgelig økte forventninger, økte kvalitetskrav, vi stiller økte krav til behandlingene. De tre tingene, flere eldre som lever lenger, ny teknologi og nye behandlingsformer, og økte forventninger til sykehusene, gjør at det vil være behov for en massiv satsing på sykehus i årene som kommer. Den planen vi legger frem i dag, og som Jonas skal gå gjennom i detalj, den bygger på andre store reformer regjeringen og Arbeiderpartiet har gjennomført de senere årene. Jeg minner bare kort om noen av de viktigste. Det ene er statlig overtakelse av sykehus, som kom i 2001. Det var en stor reform som Jonas og jeg jobbet mye med den gangen. Det var omstritt. Men i dag opplever jeg at det knapt noen er motstandere av at staten er i sykehusene. Knapt noen mener at vi skal gjeninnføre det gamle systemet, der vi hadde 19 fylkeskommuner og staten som eier, altså 20 forskjellige eiere av sykehusene. Det er ingen tvil om at det vi har fått én eier nå, gjør at vi får mye bedre arbeidsdeling, mye bedre bruk av sykehusenes samlede ressurser. Og det er i og for seg en fin ting å få lov til å stå sammen med Jonas når vi nå bygger videre på den reformen i dag. Noe som var et viktig og stort prosjekt for oss for altså 12 år siden da vi innførte statlig eierskap til sykehusene. Det er noe diskusjon om regionene, men det er ingen diskusjon om det grunnleggende, nemlig det statlige eierskapet. Det andre er opprydning i økonomien. Da vi overtok i 2005 var det underskudd i helseforetakene. Det var økonomisk kaos mange steder. Nå er det balanse i alle de regionale helseforetakene. Det er et solid økonomisk fundament, og vi har skapt det økonomiske grunnlaget som gjør det mulig å satse, investere og bygge videre.
Og det tredje samhandlingsreformen, som også var omstritt. Nå opplever jeg at det bred enighet om at det en reform som virker, som gir gode resultater, som nettopp handler om forebygging, som handler om innsats tidlig, slik at folk skal slippe å komme på sykehus, og som ikke minst handler om et bedre samarbeid mellom kommune og stat. Fastlegereform og andre ting, men i hvert fall det vi legger frem i dag bygger på dette. Det vi nå legger frem en ny stor plan for kvalitet og innhold i sykehusene. Jeg skal, og det har vi satt opp fire mål for den planen, og mål nummer en at vi skal øke kvaliteten. Det noe problem? Ja. Hvis vi sier frem det, så går det bedre. Ja. Mål nummer en å øke kvaliteten. Det skal være full åpenhet om sykehusens resultater, og det skal være lett tilgjengelig. Vi skal altså mål at Norge skal være blant de beste landene i OECD når det gjelder måling av kvalitet i sykehus, og sykehusene skal ha enda bedre resultater målt til nasjonale målinger av tilfredshet og pasientsikkerhet. Vi setter opp målet om å behandle flere mennesker og redusere ventetidene. Vi legger til rette for 1 million flere behandlinger og utredninger ved norske sykehus i 2017, sammenlignet med nivået i 2012, som det siste året vi har tall for. Og den økningen i behandling skal skje både ved offentlige sykehus og ved private og ideelle sykehus, som et viktig supplement til det tilbudet vi gir i det offentlige. Alle pasienter skal få en bindende frist for oppstart av helsehjelp. Og bare for å forsøke å illustrere tallet 1 million flere behandlinger og utredninger, så det i dag nær 2 millioner nordmenn som i kontakt med spesialisthelsetjenesten, sykehusene, for utredning eller behandling. Men mange av dem får jo flere behandlinger eller flere utredninger, slik at det totale antallet behandlinger og utredninger de 2 millioner, eller nær 2 millioner nordmenn får, 6 millioner. Og nå skal vi øke det tallet med 1. Og det altså en betydelig økning, 1 million flere behandlinger og utredninger. Det tredje at vi vil holde egenandelene lave. Vi har redusert egenandelene med rundt 600 millioner kroner, blant annet ved å innføre null egenandeler for de under 16 år, ved å inkludere flere medisiner på blåreseptordning. Og i tillegg til det har vi innført automatisk refusjon innenfor egenandelssystemet, noe som gjør at det simpelthen flere får refundert det de skal. Og summen altså den samlede reduksjonen på rundt 600 millioner kroner. Det to viktige grunner til å holde egenandelen lave. Det ene den sosiale dimensjonen. At vi vet at høye egenandeler slår sosialt skjevt ut. De med de laveste inntektene blir de som først avvises for behandling. Så det har en negativ fordelingseffekt. Det andre at vi vet av erfaring at hvis egenandelen blir for høye, så venter gjerne folk for lenge med å gå til sykehus, gå til behandling, og da blir lett lidelsene, sykdommene mer alvorlige, og problemene både for den enkelte og for samfunnsøkonomien kan bli større. Og det fjerde at vi ønsker å skape trygge arbeidsplasser med god rekruttering. Det 135 000 ansatte i sykehusene i dag. Det de som bærer helsevesenet, sykehusvesenet, og de trenger kompetanse, de trenger karriereveier, de trenger anerkjennelse for den innsatsen de gjør, og vi ønsker å utvikle sykehusene som de store samfunnsinstitusjonene de med alle de ansatte som jobber der. Det de fire målene, det bakgrunnen for den planen vi legger fram, og Jonas Gahr Støre skal da gå inn på de ulike virkemidlene og gå mer gjennom planen i detalj. Takk for det. Nå ligger jo dette materialet dere har fått utdelt, men la meg gå gjennom det på litt overordnet plan. Min første inngang å si at i dag bruker vi 9 av 10 kroner til sykehus på de offentlige fellesskapssykehusene. De har gjennom de 10 årene vi har bak oss nå, som statsministeren sier, under statlig eierskap,
gjennomgått mange endringer for å samle og styrke kompetansemiljøene og for å kunne desentralisere det vi kan. Vi mener at kombinasjonen av det og at det nå orden I sykehusens økonomi ligger til rette for det investeringsløftet vi nå foreslår. Og jeg tenker sånn at når 9 av 10 kroner går til dette offentlige helsevesenet, så det sånn at vi må tenke 9 av 10 satsinger for å bedre helsevesenet I Norge, må ha som ambisjoner å løfte dette sykehusvesenet. Jeg tror I internasjonal sammenheng så står vi oss veldig godt med å ha et så sterkt innslag av offentlige sykehus med høye kvalitetskrav, at det en ressurs vi skal ta veldig godt vare på, og med denne planen så viser vi også en veldig vilje til å satse på det. Hvis jeg tar pengene først, så det altså sånn at vi på de siste 8 årene har økt bevilgningen til sykehus med 12 milliarder. Vi foreslår de neste 4 å øke med nye 12. Det jo da en økning, fordi vi skal bruke den samme type penger på 4 år. Da vi overtok sykehusen I 2005 var det milliardunderskudd I dem, og de ansatte I sykehusen har fått erfare hvor krevende det Det faktisk mulig å planlegge med aktivitetsvekst uten at pengene følger, men det har veldig negative konsekvenser. Vi har nå klart å la aktivitetsveksten bli fullt av penger, og I det vi nå trekker opp for de neste 4 årene, så det en forutsigbarhet I sykehusene. De vet at vi har ambisjon om å kunne levere på det løftet. Det altså en betydelig økning I bevilgning til sykehusene, men det følger også med det noen klare mål og noen klare krav til å jobbe på bedre måter. Og hvis jeg skal ta kort gjennom punktene, så handler det både om hvordan sykehusene arbeider og hvordan vi vil investere I dem. Poenget om lengre åpningstid var jeg inne på I januar I min sykehustale den gangen. Og det handler jo om at vi tror at sykehusene med å bruke større deler av sykehusdøgnet kan behandle flere av de såkalte dagpasientene. La oss bare rydde opp og si at 70% av de som I sykehus akuttpasienter. De kommer inn hele døgnet, blir behandlet med en gang. De en kategori for seg. Her snakker vi om de som skal ha dagbehandling. Og da mener vi at en åpningstid som I dag gjerne fra klokka 9 til 3-4, det for kort I forhold til alt utstyret, alt bygningsmateriale, alt personell vi har I sykehusene. Skal vi få til det, så må vi ansette flere og organisere bedre. Med disse pengene vi satser, det mulig å gjøre det. Før sommeren la vi fram et nytt investeringsregime for nye sykehusbygg, hvor altså låneandelen kan være høyere, nedbetalingstiden lengre. Det jo en brøk man kan bare lave på et papir. Den blir først interessant hvis det penger som skal fylle opp den brøken. Her de pengene. Vi investerer nå I norske sykehus på oppunder 10 milliarder I året. Og det betyr at vi langt over de aller fleste land vi sammenligner oss med I årlige statlige investeringer til sykehusene. Med disse, den ambisjonen vi nå legger, så kan vi fullføre de 8 store prosjektene som pågår og komme I gang med en 6-8 nye planlagte. Det tredje punktet at vi fortsatt må jobbe med organisering I sykehusene. Det har vært mye debatt om det siste. Det var noen som skrev en bok som het Sykt bra om hvordan de best organiserte sykehusene skilte seg fra de mindre godt organiserte sykehusene. Vi har mye å hente på at de best organiserte sykehusene setter standard for hvordan de andre organiseres. Bedre stedlig ledelse, bedre oppgavedeling mellom de ulike arbeidsgruppene, slik at pasienten kommer I sentrum og får best mulig behandling. Vi ønsker en utvikling hvor dyktige folk I alle yrkeskategorier ser sykehusene som en karrierevei, hvor de kan få fast jobb, heltid, god lønn, etterutdanning og et spennende sted å være. Og derfor så vil vi arbeide for å redusere rapportering, forenkle det som av byråkrati. Vi har hatt et stort prosjekt på det, og jeg har sagt veldig tydelig at jeg som helseminister den første som kommer til å vise det I oppdragsdokumentet for 2014, med en betydelig forenkling I de kravene vi stiller ut til sykehusene. Det tredje punktet å fornye IKT-løsningene, slik at all kommunikasjon kan skje elektronisk. Altså vi tar det endelig farvel med drosjen, I denne sammenheng, som kjører rundt med pasientpapirer. Forsiktig. Men drosje kan gjøre mange av de bra ting. Og vi tar farvel med faksmaskinen. Vi har nå mål at innen 2014 skal det være elektronisk kommunikasjon mellom leger, kommuner, sykehus, fullt utbygget. Og vi skal få på plass altså en elektronisk pasientjournal. Og etter hvert visjonen vi har trukket opp I en stortingsmelding, en pasient, en journal.
Jeg så på Dagsrevyen I går var det en visjon om at vi kanskje etter hvert kunne få all helseinformasjon på en nettside. Og jeg var glad det var en ekspert der som sa at det kommer til å være der om 2-3 år uansett, for det der dit vi på vei. Vi holder på å bygge dette systemet, og allerede I dag så kan du gå inn på helsenorge.no og på Min helse og få fantastisk mye godt og sikker informasjon. IKT-satsing vil vi fortsette å tydeliggjøre I oppdragsdokumentene. Så skal vi gjennomføre kreftstrategien og modernisere strålebehandlingen I norske sykehus. Rundt 30 000 av oss får kreft hvert år. Vi har definert veldig ambisiøse mål for kreftbehandlingen. Vi ikke I mål med å nå dem ved alle sykehus, men vi ser også her at noen sykehus tett på å nå dem, noen har overoppfylt dem. Det mange som snakker om Ahus. Jeg pleier å trekke frem at Ahus et sykehus hvor altså over 90% av de med brystkreft I behandling innen 20 dager. Lær av Ahus. Vi må bli flinke til å lære av hverandre om hvordan man når de målene. Dette et organisasjonsspørsmål. Få vekk flaskehalser. Vi utålmodige og vi kommer til å presse på med det. Den kreftstrategien laget sammen med kreftforeningen og har også en betydelig innslag av forebygging. Vi kan ikke bare se på reparasjonssiden, men arbeidet med kreft et felt som vi må prioritere I sykehusene, både med bedre diagnose, diagnosesentre og samarbeid på tvers av faggrensene. Jeg trekker også fram styrking av behandlingskompetansen innen rus og psykisk helse. Jeg har sagt at jeg vil snakke psykisk helse hver dag I denne valgkampen, og jeg glad at det faller naturlig også I dag. Vi skal gjennomføre en stor reform I psykisk helse, bort fra de store asylene som det var I forrige århundre, og over på distriktspsykiatriske sentre, ambulante team, hjelp nær deg. Når vi nå foreslår en betydelig opprustning av skolehelsetjenesten for eksempel, så det tiltak for å kunne forebygge og se og hjelpe unger tidlig. Dette feltet skal styrkes med økt kompetanse. Her må sykehusene samhandle med kommunene, flere psykologer I kommunene, ikke psykologer på kontor, men psykologer ute I hverdagen som møter særlig unge mennesker. At over halvparten av sykemeldingene nå har psykisk helse som grunn, sier også noe om hvordan vi må gjøre lett tilgjengelig psykologisk helsehjelp anvendelig for folk. Og jeg ønsker en full oversikt over kvaliteten I rusomsorgen. Noe av dette hører hjemme I spesialisthelsetjenesten, noe hører hjemme I kommunehelsetjenesten. Vi har stort fokus på langtidsbehandling, korttidsbehandling, diskusjonen om det. Vi har for dårlig kunnskap om kvalitetsindikatorer for god rusbehandling. Det setter vi I gang et løft for, slik at begge de feltene blir styrket. Så gjennomfører vi nå en nyvinning. Vi setter av en kvalitetspott til å belønne sykehusene som har best resultater og mest fornøyde pasienter. Vi kjenner jo sykehusets finansiering grovt sett med noe aktivitetsfinansiering og noe rammefinansiering. Nå vil vi gjennomføre et ganske begrenset prosjekt for å se de sykehusene som skårer høyt på kvalitet, på kjente indikatorer, de skal også kunne få en økonomisk uttelling. Vi vet at økonomi teller, og nå skal vi evaluere erfaringen med det, men for å understreke hvor viktig det med kvalitet og bedret pasientsikkerhet. I nyhetsbildet I dag så var det spørsmål om CT og MR, altså røntgenteknologi. Det en teknologi som fantastisk, som gjør det mulig å avdekke sykdommer, og som veldig anvendelig I mye behandling. La meg bare si at ingen som har behov for CT og MR-tjenester I hastetjenester venter. Sykehusen har kapasitet til det. Det en utfordring også at veldig mange tyr til å ta veldig mange bilder. Og ikke alle av dem like nødvendige for å løse et helseproblem. Men det en kapasitetsutfordring på dette området som gjør både at nå helseregionene kjøper flere tjenester, også fra de private, og at sykehusene også styrker seg på dette området. Og derfor så gjør vi nå valg av røntgenteknologi som en del av det frie sykehusvalg. Det en fantastisk spennende ordning. Jeg hadde en kollega på besøk eller en kollega av dere på besøk på kontoret forleden dag som hadde hatt et møte med Helse-Norge og hadde fortalt at vedkommende hadde ventet I så mange måneder på den operasjonen. Og så satt vi oss ned begge to bak min skjerm og så på fritt sykehusvalg og så det at hvis vedkommende hadde valgt et sykehus som lå rett ved siden av der hun bodde, så kunne hun ventet I adskillig kortere tid. Og derfor så pleier jeg alltid å si at frittsykehusvalg.no verdt å gå inn på eller ringe 800-41-004 så får du et fantastisk callcenter som hjelper deg til å finne ut hvor du får behandling raskt. Vi skal styrke og videreutvikle ordningen med frittsykehusvalg fordi vi tror den kan få ned ventetid, den kan gi god service
på mange spørsmål, særlig for de som ikke veldig godt bekvemme på nett. Vi må jobbe med fastlegene slik at de også informerer om det. Og så det sånn, avslutningsvis, at rundt 200 000 av de som har time i norske sykehus, de stiller ikke til den timen. Og det et tall som forbløffende nær det tallet på folk som står og venter. Og nå ikke dette et en-til-en-forhold, at om alle stilte så ville det ikke vært noen venting. Det finnes ikke et helsevesen som ikke har noe venting på ikke-akutte tilstander, men vi kan altså gjøre mye mer for å sørge for at de som har time faktisk blir fulgt opp og kommer. Jeg har en tannlegetime i morgen tidlig, og i denne uka har jeg fått 3 semester fra den tannlegen som minner om at jeg har den timen. Og jeg må innrømme at det veldig nyttig, for jeg hadde glemt det. Men jeg skal da prøve å nå det, men det et viktig og nyttig instrument. Og til sist så skal vi fortsette å gjennomføre forenklinger i lovverket. Vi har vedtatt forenklinger og bedringer i pasientrettighetsloven, som gir sykehusenes ansvar i å kontakte deg om den fristen du har for behandling ikke nådd. Før var det pasienten selv som måtte gjøre det. Det en hjelp til pasientene. Vi skal også gå grundig gjennom lovverket når det gjelder IKT, for vi har et lovverk i dag som hindrer bruk av moderne IKT-løsninger, og det krever altså en opprydning på det feltet. Så avslutningsvis så vil jeg si dette. 90% av de pengene vi bruker på sykehus går til offentlig sykehus. Og offentlig sykehus jo noe mer enn klinikkbehandlingen og operasjonen. Det sykehus som har akuttfunksjoner. De mange av dem har føde. De driver forskning. Oslo Universitetssykehus publiserer 7 vitenskapelige arbeider hver dag, og altså kommet høyt opp på kvalitetsnivå gjennom det arbeidet, og de driver opplæring. Det betyr at sykehusene samfunnsinstitusjoner som vi må behandle som en del av fellesskapets eie. Og denne planen, som sier at vi vil løfte inn 12 milliarder kroner i den sektoren på topp av det som i dag bevilges, med klare krav om å organisere bedre, bruke tiden bedre, en veldig tro på de store institusjonenes rolle. Jeg vil si til slutt i forhold til de private, så det sånn at kjøp av private tjenester fra sykehusene har økt under denne regjeringen, og det kan godt komme til å øke om vi fortsetter med regjeringsansvaret. Vi har et helt pragmatisk syn på det, men det grunnleggende forholdet at det de offentlige sykehusene som har et ansvar for prioriteringen og for bruken av de ressursene. De gjør da kloke beslutninger om å kjøpe tjenester for å ta unna flaskehalser, bruke kapasiteten på en god måte. Men det sykehusene som sitter og har oversikten over personell, de sammensatte lidelsene og kapasiteten til å hjelpe de som har størst behov. Derfor så et stort løft for sykehusene en helt naturlig del av Arbeiderpartiets lovnader til norske velgere foran dette valget. Og med denne planen så har vi gitt forutsigbarhet til sykehusene om hva de kan vente seg i årene som kommer. Og la meg bare avslutte med det, siden mange av oss har vært i Arendal. Arendal jo et litt typisk sykehus. Det et sykehus som gjennomfører mange viktige funksjoner gjennom akutt. De tar over 1000 fødsler. Og de har også spesialisert seg på en del områder som hjertemedisin. De skal planlegge for de neste årene hvordan de skal bevare kompetanse, ansatte og satse på opprustning av utstyret sitt. Med denne planen så gis det en sikkerhet til en stor grad av forutsigbarhet til hvordan de kan planlegge de årene. Men hvis det oppstår en stor usikkerhet om pengene til de offentlige sykehusene skal tappes ut til private klinikker uten prioriteringskrav, ja, da vil et sykehus som Arendal sykehus ha stor usikkerhet på hvordan finansieringen vil være til disse viktige oppgavene. Det har de ikke med denne planen, og derfor så det et prosjekt vi ser fram til å arbeide for og forklare og få velgernes oppslutning om.